Velkommen til forum i dag, og vi vil fortsatt ønske våre seere et godt nyttår og våre lesere av Norge i dag. Og med oss som gjest i studio har vi Jan Eriksen. Velkommen skal du være fra Østerrike. Og du skal rett videre til Søndag reiser jeg hjem her fra Østerrike, og allerede mandag morgen jeg i Bucharest, Romanien, for 4-5-6 fengsler. Hjem en liten uke og direkte til Sør-Amerika, Surinam, noen utrolige fengselmøter og friluftsmøter ute i ghettoen. Hjem for en uke og direkte til Sør-Afrika for 10 nye dager. Og etterpå det så er det Tjekkia, så her går det veldig fint. Så det er fire store møteserier innenfor murene. Og i Norge i dag pleier vi å si at Gud gjør under i dag. Ja. For på den måten vekker han opp et avkristnet Europa. Vi har Israel, det er et stort under Europa ikke vil ta imot. Men enten de gjør det ene eller det andre i utenriksdepartementet, så kan de bare slå opp i Esekiel 36 og se hva som skjer videre. Og så har vi fengslet. Vi opplever det at 70-60% i alle de reportasjene som vi lager fra dine møter rundt omkring i verdens fengsler. Dette er høysikkerhetsfengsler. Dette er jo de verste av de verste, er det ikke det? Da Paulus og Silas satt fengslet ned i Asien, ikke Filippine, men i Asien, så hadde han et fengselsmøte, et vekkelsesmøte i fengselet, og alle fangene hørte det. Døren åpnet seg, fangevokten ble frelst. Og det er litt samme stilfinale vi kan se i fengsler i Asien i dag. Men 60-70% ja. Så tar imot Jesus av de som så aldri har tenkt på noe sånt. Bare den hellige ånd blir så sterk. Der står politivakter med automatpistoler i mange av disse fengslene. Og du blir instruert om ikke å snu ryggen til fangene. Hvis det kommer ut av kontroll med 400-500 fanger, så blir 60-70% frelst. Hvordan skal vi forklare det? For det første så er det veldig viktig å møte folkene hjemme og gå et skritt ned og møte morderne på det nivået de er. Ikke vise frykt, men ha tro til Gud. Han er Gud som sender deg inn i fengselet, skal også få leven ut av fengselet. Amen. Det er enkelt å komme inn, men du skal komme ut igjen. Men for å komme ned på et stadion og møte fangene, morderne, voldtektsmennene, disse narkotikalordene, herrene, på et plan uten å vise frykt, vise vennskap, vise respekt, men samtidig ikke vise frykt. Og være klar på en ting, at den Gud som bor i meg, den er større, sterkere og mektigere enn den ånd som bor i en morder. Med den enkle troen på Gud, så er slaget vunnet. Men så går jo du inn i, du har et lite sånn personlig andaktsritual, du. Når du går på scenen for at den hellige ånd skal ta kontroll over den mest krevende situasjon som noen predikant noen gang kan stå i. Hva er det for noe? Du vet, når vi går inn i disse fengsel her, hjemme i Norge og andre steder, så har du en som ønsker deg velkommen. Evangelist Eriksen. Ja. Det har vi ikke der nede. Her hjemme i Europa har vi kanskje en og to musikere og et skikkelig soundsystem. Vi har aldri musikere, sanger og soundsystem nede. Her står du foran på enkelte møter 1000-1500 fanger. Så skal du brekke isen. Ja. Veldig mange steder så er det lovsang og musikk som kan brekke den isen. Men har du ingenting? Her sitter det 1500, av og til 2000 morder og titter på dem med store øyne. Og det er langt fra love. Meg, langt fra love. Det er hat. Ja. Det er en trussel i øynene der. Her kommer jeg inn på deres enemerke. Trakker meg inn den verden så de kjenner seg trygge. Øyne hater. Øyne forakter. Øyne ønsker å ta med. Skal du brekke den isen her? Og jeg kan være sosial, jeg kan være vennlig, jeg kan prøve å være morsom. Ja. Men du kan ikke være morsom for 2000 mordere. De spiser det. Det er en måte å gjøre det på. Og det vet du, Finn, som evangelist, som jeg vil, at vi må ta akkurat Guds ord. Så jeg ber alle fangene med kraftig røst for Gud har gitt meg og sier, fanger, stopp i Jesu navn. Ja. De kikker på meg, men der kommer det. Ja. Det er en salvelse. Og jeg sier, fanger, nå skal jeg be en bønn, etter det skal jeg forkynne evangeliet. Ja. Og uten å vente på et vers er god, så sier jeg, i Jesu navn, Satan, jeg binder din makt over dette fengselet. Mm. Satan, jeg binder deg i denne luftegården, jeg binder deg i en verfange, og Herre, kom med din kraft, kom med din hellige ånd, og gjør mirakler. Amen. Ja.
Der er, da merker du en annen åndsatmosfære etterpå. Jeg ser det finale på fangene. Jeg ser det i holdningene. Ja. Jeg ser det i øynene. Og Gud er mitt vitne akkurat nå, Finn. Du må tro meg. Etter møtene i Manila nå. Nei, da luger jeg på utsiden av Manila. En øy. Med mine egne ører så hørte jeg. Og jeg kikket rundt hva det som skjer. Ja. Med mine egne øyne hørte jeg demoniske krefter som gikk fra den luftegården. Det var ikke mer enn 1500 fanger. Men mine egne ører. Ja. Så jeg hørte. Det er nytestamentlig. Nytestamentlig, ja. Men det gikk alltid gang opplever dette. Men denne gangen her opplevde djevle demoniske krefter måtte gå. Og du ser på fangene. Holdningen blir der, en åpenhet kommer, og da er evangeliet klart å forkynnes. Men du kommer jo rett ifra Filippinene og Manila, hovedstaden. Ikke det hovedstaden? Stemmer, Finn. Ja. Og der skjedde jo noe helt spesielt. Filippinene er jo et veldig land, og fengselet der er jo viktige. Og det, er jo, det kryr jo av innsatte i disse fengselene. Mm-hmm. Og som sagt, der hadde du manifestasjoner fra den andre, den mørke siden, kan vi si. Men resultatet, det var jo veldig spesielt. For av 257 fanger. 57 fanger. Så hvor mange sto opp? Det var ikke bare fanger, men og tok imot Jesus. Inne på et fengsel som 11 000 innsatte. Ja. Der gikk vi inn. Etter forkynt evangeliet for en del tusen, så ble vi tillatt å gå inn på fengselsykehuset. Ja. Inni fengselet, fengselsykehus, for de med tuberkulose og de med AIDS. Ja. Du kan kalle det dødens venterom. Uten å legge en klisjé, dette er dødens venterom. Og Gud er mitt vitne. Jeg tuller og tøyser ganske mye av og til, men aldri med dette vi snakker om nå. Ja. At ut av 257 fanger, noen er så svake, de må ligge. Ja. Og de lekker fra munn, de lekker fra rumpe, de lekker fra alle mulige steder på grunn av tuberkulose og sykdommer. Ja. De er så svake, de kan ikke stå. Men ut av 257 fanger, syke fanger, som venter på døden, løfter 257 fangene handen. Og jeg vil ikke gjøre dette Hollywood. Vi gjør det litt vanskelig. Vi sier, du som vil bli frelst, løft en hand. Ja. Steg nummer to. Du som vil bli frelst, du skal reise deg. De som kan reise seg, reiser seg. De ikke må bare stå der. Ja. Og skritt nummer tre. Du som har rekt opp handa, reis deg. Nå skal du be med en klar røst at Jesus blir min Herre. For vi vil ha vekk dette her liksom hei på deg, frelsen. Ja. Dette er seriøsitet. De vil. Og 100% finale. 100%. Det var, så lenge vi har skrevet om dette. Det kommer jo i følgende nummer av Ukeavisen Norge i dag. Den eneste avisen som beretter både om vekkelse, om økonomi, og summerer opp hele bredden i det som skjer. Du har mange gode aviser, og de dekker som regel én side av virkeligheten. Og så hopper de over alt som heter vekkelse. Enda dette kontinentet er bygget på Jesus. Norge er bygget på Jesus i grunnloven. Og den verdensberømte professoren ved Harvard, Niall Ferguson, han sier at Europa sin suksess foran de andre nasjonene i 200-300 år skyldes de 6 kristne vinnerapplikasjoner eller vinnerapper som de puttet inn i kulturen sin, og så ble de ledende. Ta ut det, sier han, så tar Kina lederskapet, for de har fått vekkelse. Og her kommer altså det vekkelse til disse fengslene. 100% av de svakeste og sykeste. Det har ikke du vært med på. Vi skriver om dette i neste nummer av Norge i dag. Så du kan ringe inn på 55 92 29 00, og så kan du få lese mer om det. Vi kommer til å følge Jan Eriksen til Sør-Afrika, til Tjekkia, til Sør-Amerika. Det der Surinam, det ligger jo helt nord for Brasil, inn mot resten av Karibia. Og dette er en av de mange tingene vi skriver om i Norge i dag. Så, mens de andre avisene forteller alle de negative nyhetene som skjer, og alle sladder, og alt som er i veien med andre kristne, så vil vi gjerne fortelle hvor Gud har vekkelse i Norge. Enten med TX Vikings, eller det med Jan Eriksen i verdens fremste og farligste fengsler.
100%. Hvorfor skal ikke det, Jan, kunne skje i, i kommunestyret i Oslo, i Bergen, i Kristiansand, eller, i en, eller, eller på norske sykehus, eller i norske fengsler? Hvorfor kan ikke Gud virke like kraftig der som et sted der evangeliet så å si nettopp er kommet? Når du titter på disse fangene, både gutter og jenter, jeg preker til 400-500 kvinner, og jeg sier kvinner ikke taper, ikke prostituerte, ikke morder, men kvinner. I mine øyne så er en kvinne en kvinne. Hun er verd respekt. Og du snakket av og til 500 kvinner sitter for livstid. 80% har ikke HIV, men AIDS. De skal dø i fengselet. Kommer aldri løslatt. Så møter du en dame, en kvinne, som roper etter hjelp. De er ærlige. Er så mange folk hjemme her, det vi spiller et spill at alt er i orden. Men en kvinne som sitter for mord har HIV-AIDS. De sier alt er ikke i orden. De er såpass ærlige, de sier Gud. Gud, til å begynne med kan høre spørsmål. Gud, om du lever, vær så snill, frels meg. Det der, der er nød, det er en ærlighet. Hvis folk en synd er ikke ærlig, så er veldig mange i Norge, vi spiller et spill i teater. Vel, det går greit. Så kommer det ikke gjennom frem, men en mann og en kvinne som har den ærligheten, Gud, om du lever. Jeg er ikke sikker, Gud, men om du lever, Gud, vær så snill, frels meg. Gi meg en sjanse. Er det en himmel, Gud, vær så snill, la meg komme til. Jeg har helvete her på jorden. Halleluja. Jeg er i helvete nå. Nå slipper å forkynne. Vær så snill, Gud, er det en himmel. Vær så snill, la meg få komme. Du forkynner evangeliet med vitnesbyrdet mitt. Salvelsen Gud har gitt meg til disse menn og kvinner. Ja. Jeg ser det ikke på sånn taper, jeg ser det som menn og kvinner. Så ser du hvordan salvelsen bryter igjennom. Og Gud er mitt vitne fra land til land til land til land. 70, ikke 60%, men 70-80%. Det er snittet. Det er snittet i disse fengslene. Og det kan jeg komme tilbake et år senere. Dette er høysikkerhetsfengslet, stort sett. 60-70% er høyrisikofengslet. Resten er medium. De lar meg aldri få disse fullekjørende. For de sitter ikke i fengselen der. Det er ikke plass til dem. Og jeg kommer tilbake et år senere. Og dette er viktig. Så mange fanger står der med boken min. Preacher man! Preacher man! I still have your book! Fantastic, preacher man! Fantastic! It is working! Det virker, predikant. Jeg har boken din, og det virker, det virker. Så når Norge i dags leser får lov å være med og så inn i din tjeneste, Det er blitt flere og flere som har begynt å så inn i din tjeneste. Ja. Så spres denne boken i hvor mange eksemplarer var det i fjor? Vitnesbyrdet om hvordan du gikk fra å være hallik til å bli predikant. Boken er trykt i 13 språk, Finn. Ja. Og tusener på tusener på tusener. Her er ikke snakk om 5 og 10 tusen, men hvert år en 30-40 tusen bøker går ut. Til folk som virkelig leser den. Når du kommer tilbake til fengsel i Sør-Afrika, så tar de deg imot bak sprinklet, har jeg hørt, og holder opp boka, og så sier de preacher. Preacher man, preacher man, og viser boka di. Ikke bare det. Disse, du vet, det er faste voktere som stiller i dørene, i gaten, i portene. De står også. Welcome back, preacher man. Så godt å ha deg tilbake. Gå inn! Fortell til sannheten, disse fangene, de trenger å høre det som har skjedd med det. Og i Sør-Afrika i fjor så var det jo 3 vakter også som var med på alt sammen. Og til slutt var det sånn at de falt på kne der sammen med fangene? Det var 2 år siden, ja. Det var 3 fangebetjenter. 3 fangebetjenter. I fjor, vi hadde på film DVD, der var det en svær betjent. Han var litt for stor til å være betjent, men han var betjent allikevel. Med en svær vaktbikkje, og den vaktbikkja har en interesse, det er å bite fangene. Den knelte nå. Nei, men han ville bite meg, så han dro han vekk. Og jeg fikk vittne for han der, og han sa til bikkja si, dekk, sitt! Det er menn han skal be for meg. Ja. Han tok imot Jesus som sin herre og frelser. Bikkja satt og kikket på ham. Bikkja ble ikke frelst, men betjenten ble frelst. Og det var, vi har alt på DVD, alt har vi på DVD, altså, og det er helt utrolig. Så bestill gratis Norge i dag i 5 uker på 55 92 2900, så får du lese mye mer om dette. Men det er en ting vi må få med på de siste sekundene, som en nyttårshilsen. Evangeliet er jo de gode nyhetene, og de er i fengselet, men de er også til vanlige folk som sitter i stua sitt. Ja.
Og i Østerrike er det sånn at politiet har engasjert seg for å dele ut boka di i fengselet i Østerrike. I april så folk blir med på det. I april i år så har vi jobbet sammen med det kristelige politiforeningen i Østerrike. Vi skal dele ut 10.000 bøker til alle fanger. Det er 9.000 fanger i Østerrike. Og alle de skal få boken min, enten på russisk, serbisk, rumensk eller tysk. Vi jobber med Kristelig Politiforbundet, og alle fangene i hvert fengsel i Østerrike får boken min på et av språkene. Vi ber for Jan Eriksen. Vi ønsker deg lykke til i denne tjenesten. Vi står bak i Visjon Norge, Norge i dag. Og så ønsker vi deg fortsatt et godt nyttår, og vi må spre det til alle nordmenn også. At evangeliet, det er de gode nyhetene. Det hjelper de verste. Men det hjelper også de beste. Evangeliet er for alle. Så sitter du her som ikke har tatt imot Jesus. Hva vil du si til? Vær ærlig med deg selv. Vær helt ærlig. Har du et behov? Jesus er svaret. Du slipper å nevne ditt behov. Jesus er svaret på et hvert behov i mitt liv, i ditt liv. Vær ærlig og kom frem for Gud med en bønn, med en enkel erkjennelse Gud. Du kan ha tvil. Du kan komme til Gud med tvil. Gud ser gjennom tvil. Han ser behovet ditt og sier Gud, om du er til, vær så snill og frels meg. Og du skal oppleve som jeg opplever at Gud er ekte. Hjertelig takk til Jan Eriksen. Hjertelig takk til alle dere seere. Gud gjør store ting. Og det er ikke umulig med under og vekkelse i Norge heller. Så takk for du ser på. Og vel møtt i neste program av Forum i dag. Hver uke får vi rapporter fra den verdensvide vekkelsen om menn og kvinner som blir frelst og tar imot Jesus over hele landet vårt. Les historiene i avisen Norge i dag. Bestill på 55 92 29 00. Bestill i dag. Velkommen til Speakers Corner Forum i dag. Nå skal vi ved nyttårsskiftet se på hva 2015 kan innebære. Og sånn ser jo vår avis ut da, ved starten av dette år. 2015, og de sakene som kommer opp i 2015, vi er stolte av at vi kjører 73 sider, den største avisen til nå i Norge i dags 15-årige jubileumshistorie. Og hovedspørsmålet er det fra Per Edgar Korkvold, som sto i på Aftenposten sine sider ved slutten av det gamle året. Og så ble alt for lite diskutert og latt merke til, så vi har kjørt det på første siden vår i det nye året. Og det viser seg at det spørsmålet ble profetisk. Det handlet nemlig om terrorisme. Og dette skjedde altså før vi fikk den fryktelige hendelsen i Paris, der 12 journalister og 2 politifolk ble drept den 7. januar. Den verste dagen i pressehistorien. Og her er overskriften, direkte sitat fra Korkvold. Hvorfor drepes kristne? Hvorfor hates jøder? Hvorfor reagerer ikke europeisk presse? Det bygger på et direkte sitat fra det som Korkvold skrev. Det er underrapportert at kristne rømmer Midtøsten på grunn av terror, og jøder rømmer Europa på grunn av terrorfare, og spesielt utsatt har Frankrike vært. Frankrike er kanskje det land i Europa som mistet flest jøder det siste året. Og så eksploderte spenningene under overflaten ved at en Europas fremste tegnere og 10-12 journalister, politifolk, ble drept på den skjebnesvangre dagen som går inn i historien på linje med 22. juli og 11. september. Det blir en dag, en mørk dag og tragisk dag i historien, og i pressehistorien den verste dagen sannsynligvis noensinne. Men hva er svaret på spørsmålet? Hvorfor drepes kristne i Midtøsten? Hvorfor blir alle Midtøstenland uten kristne? Det er bare ett eneste sted hvor antall kristne øker. Det er landet Israel. Og det merkelige er at dette landet Israel, demokrati Israel, som har plass for de kristne og hvor de lever fritt, og hvor antallet øker, enda det er en jødisk stat,
det er skurken i utenrikspolitiske bildet til de fleste mediene. Mens alle de landene som de kristne blir jaget bort fra, de tas på, ses på en helt annen og tolerant måte. Og så har vi det med kristne med jødene i Europa. Vi står overfor et jødetomt Europa hvis den nåværende antisemitismen skal få lov å bre seg på våre gater. Og det er spesielt på våre gater denne antisemitismen brer seg. Så vi må få en revolusjon i forhold til en positiv holdning til de få jødene som vi har igjen i de forskjellige europeiske land. Så dette er en veldig stor bønneoppgave, selvsagt. Men et ansvar for hver enkelt, og for mediene, at de begynner med en ny og positiv beskrivelse av Israel og av jødene, for de to tingene henger sammen. Demokrati i Israel må også ikke bare få dekning på negative ting media mener å kunne ta Israel på. De må også få dekning på alt det positive de bidrar med, fremst i nødhjelp, fremst i å bygge ny teknologi for medisinsk behandling, fremst på å behandle arabere. Til og med Ismail Haniyeh sin datter ble behandlet, Hamas-lederen, som hater Israel, og ved utslett Israel av kartet fikk førsteklasses medisinsk behandling fordi at arabiske sykehus ikke kunne hjelpe, fikk hun førsteklasses behandling i Israel. Og alt som hun trengte for å bli frisk. Sånn er Israel. Ikke et ord om det i europeisk presse. Så det må vi snu. Og vi trenger Norge i dag som en avis i åndskampen for å fortelle alt det positive om gullandet, demokratiet, Nobelprislandet, miljølandet, landet som ruller ørken tilbake og får skogen til å gro igjen. Alle disse drømmene som politikerne har i alle 17. mai-taler og alle valgkampanjer, de er faktisk Israel beste til å levere på. Ingenting i pressen vår. Dette må vi håpe snur. Og vi har Norge i dag med kulturaviser for å få dette positive om vekkelse og Israel og reformasjon, kristen reformasjon, inn igjen i samfunnet. Ellers har vi bladet Karmel, så kommer noe. Vi har jo noen fantastiske andre Israels blad og til dels aviser. Jeg har et av de her. Karmel, Netanyahu, statsminister i Israel, oppfordrer alle til å lese Bibelen i det nye år. Jeg tror det er en fantastisk bra idé at lese Bibelen, det er med å snu verden. For de verdier som vi kaller kjerneverdiene våre, demokratiet vårt, de er bygget på Bibelen. De er utledet av Bibelen. Ytringsfrihet, demokrati, parlamentarisme, alt dette, det er verdier som har vokst på kristen jordbunn og gått derfra til resten av verden. Så Gud velsigne deg. Vi hadde 5000 bønnekrigere i Norge i dag i fjor, og vi trenger alle sammen som ser og leser Norge i dag, ser Visjon Norge, og be for et godt 2015.